Stort vakrere kan det vel ikke sies om en mann. Og det er klart, når dette er sagt, så vet jo alle hvem det siktes til. Nemlig Benny Borg. Jeg kan jo røbe at Kari Negård var frem på, ikke bare overrakte selve Spellemannprisen, men også noe annet til Benny Borg. Men det var vel bare hyggelig det hun gjorde med deg? Ja, det var det. Med all respekt for Kirsten. Ja. Ja, hans kone sitter her i salen, så jeg må ta det på den måten. Benny Borg, det er rart at man altså skal dele ut til den beste populær artist, mannlig i Norge, og så blir den svenske. Det er litt rart. Ja, jeg synes det. Ja, det er det kanskje. Ja, kanskje det er du svensk eller er du norsk? Jeg er svensk på papirene, men mitt hjerte ligger i Norge. Ja. Er det noe rart at han er dreist på teksten? Sånn som han kan snakke. Men alvorlig talt, dette å være i Norge, og på den måten som du nå har eksplodert, det har vel gitt deg en veldig, skal vi si, affinitet til landet vårt og til nordmenn, har det ikke det? Jeg kan bare snakke på meg selv. Altså, jeg synes det er veldig inspirerende altså, liksom at man klarer å komme inn et helt slags nytt folkeslag, eller hva skal jeg si? Nytt folkeslag, ja. Nei, men altså, nå er jo, det er jo to vidt forskjellige länder, ikke sant? Som burde kanskje være litt mer sammen enn hva de er, så vidt, men... Jeg synes det er veldig inspirerende. Ja. Men hvordan greier din hjerne å tenke norsk når du skal skrive tekster? Hjerne og hjerne. det kan være et problem. Om jeg skal lave en tekst på norsk, ja, så går det greit. Ja. Men om jeg skal oversette min egen svenske tekst til norsk, då går det litt annet sørre. Altså. Jeg har lagt merke til i noen av tekstene dine forekommer et ord som heter vrå. Jeg vil si som Anne Ries sier, han som hjelper med det her, er et godt gammelt norsk ord. Han sier det, ja. Jeg hele tiden trodde det var svensk, men det er så. Nei, det er faktisk norsk. Ja. Såpass peiling. Benny, du skal lave en liten ting for oss her i dag, du skulle også bare mangle. Hva har du lyst til å synge selv? Jeg vet ikke. Vet ikke. Jeg tror jeg vet hva veldig mange har lyst til, at du skal synge. Det er den der om han mannen, vet du, som vakte sånn oppstyr. For et års tid siden. Og jeg, hva heter den? Herastveit, men det kanskje... Det var i år, det. Nei, det var... Det er morsom også. Rolig. Jeg mener Morgan Cain. Ja, ja. Husker du Morgan Cain? Ja, det ble mye bråk med han i fjor, og det var mange som var redde for at han skulle ødelegge den norske folkesjelen. Ja, det var en del debatter, det var det. Det var det, ja. Jeg får trøste meg med det at det var faktisk, jeg har truffet en skolelærerinne som fortalte meg at de hadde brukt Morgan Cain, den platen, som undervisningsmaterial, på grunn av at hun syntes at arrangementet bygdes opp så veldig fint, og teksten handlade om forskjellige ting som kan ske et menneske det hadde med seg utav kjærlighet og råhet og alt det. Vel, da, du har i hvert fall hatt en misjon i den klassen der, men Morgan Cain skal i hvert fall framstå her på scenen, og skal jeg holde den for deg, eller tør du ikke overlate den til meg? Jo, det gjør det. Ja, men for første gang, dere, Morgan Cain i smoking.